Da det en stor glede å ønske velkommen til formiddagsmøtet her på Seljord denne flotte dagen, denne torsdagen, 22. juli. Velkommen skal dere være alle sammen, og spesielt velkommen til dagens taler, Eva Sunda. Ja, ja. Vi ønsker henne velkommen. Jeg måtte trene litt på det. Der kom det. Og som vi ser bak på scenen her, så har vi et norsk flagg. Vi har også et Israel-flagg, og i dag så er det Israel-møte, og vi skal ha fokus, og vi skal få høre ferske nyheter om det som Gud gjør, og den plassen som Israel har i Guds ord og i vår tid. Tror du det blir bra? Det blir veldig bra. Så velkommen skal du være, og vi skal begynne å synge en sang i sangboken på nummer 5. Det er Bibelen forteller meg, Jesus ei forandrer seg. Så drar vi i gang. Bibelen forteller meg, så
godt at vi kan løfte vår sang i lovsang til Jesus. Er det bra å komme på møte? Jeg blir glad når jeg ser folk komme til møte. Skal vi synge den israelske sangen? Jeg blir så glad når jeg ser deg. Hevene shalom malachen. Og da reiser vi på oss. Kom an. Omkring og hilse på tre stykker og si at det kjekt å se deg. Så bra. Da får vi litt øvelse her. Men Maranata-stevnet, det jo et stevne som preget av glede, ikke det det? Amen. Yes. Og vi kjenner det at vi kan få lov til å prise oss salig, og det godt å se hverandre. Det jubel og fryd i min sjel. Nummer 80, vi tar den før vi tar en liten, et låsangsko. Det jubel og fryd i min sjel. Nummer 80. Jeg har himmelsangen så
tar vi ett litet lovsångskor sammen och så inviger oss inför Herren och lar sin och tankar vara inrättet mot han. Vi är kommit till hans hus, samlet i hans namn för att tillbe ham. Nummer 406. Och så står du gärna runt här och så ser du på alla på plattformen och så ser du på naboen och så tänker du det var fint skjortan hade på sig idag och tänker du att det var flott parfym hon hade på sig idag. Men nu ska vi få lov till att vara en välduft inför Jesus och så bara hänger vi oss i lovsang och tillbedelse. Vi har kommit till hans hus. Det är han som är kungen, det är han som är nummer en här. Vi ska tillbe honom. Halleluja. Jesus.
dina händer upp till slut här. Halleluja. Varsågod, sitt ned. Det är fantastiskt att kunna vara inför Herrens åsyn och bara tillbe han och ge hans namn ära och pris. Och vi var med på morgonbönemöte, delar av det idag, och där var det futt och fart. Och det var en invielse till Jesus, och det var en upphöjelse av Jesus. Och så hörte vi också många flotte vittnesbörd om vad Gud har gjort i människans liv. Och Jesus som säger det, be så skall dere få. Bank på så skall det öppnas upp. Och let så skall dere finna. Och det är ju det som är det härliga med att vara frälst, det är att vi har en bok och vi har ett budskap. Och han säger, jag är vägen, jag är sannheten och livet. Så folkens, vi har funnit svaret. Vi har funnit nyckeln och vi har funnit det som är kärn i livet. Ja, jag hör att du säger det. Du är ju från Bergen och du har hört ju lite från Bergen igår. Och jag har varit på akvariet och lite sånt, men... Vi är ju känt för att vara väldigt beskeden, vi från Bergen då. Men när det gäller Jesus så är vi frimodiga. Och vi ser att vi är glada att vi är frälst. Och som en sa på ett möte, jag är faktiskt så frälst att jag är glad. Och det är gott när du kan kombinera de tingarna. Och vi ska ge huvudmöte till Eva här och hon ska få förmedla. Bara läsa ett vers ifrån Romarbrevet för vi tar med bönämnet här. Och det står i det första kapitlet och det står i vers 7. Och där står det, till alla i Rom som är Guds älskade, kalte och heliga. Och så står det, nåde vare med er och fred från Gud vår far och Herren Jesus. Och det är min enkla hilsen ifrån Guds ord för vi ber samman, nåde och fred vare med er. Och för dig som har läst Bibeln så kan du se att alla brev som Paulus skriver, de 13 breven, så startar han alla breven med denna flotta hilsen, nåde och fred vare med er. Så det är det enkla. Vi kan få lov till att si nåde vare med dere. Och det är på grund av det Jesus har gjort. För det att han var villig att gå denna vägen så har vi fått tillgivelse och vi har fått nåde. Och vi kan si halleluja. Och så står det att vi har fått fred med Gud i en värld med mycket ofred och mycket som sker som vi blir chockerade av, så kan vi få lov till att känna att vi har fått fred med Gud. Så det är en fantastisk hilsen att vi kan få lov till att vila i det. Så kära stävnefolk, nåde och fred vara med er denna dagen och över allt det vi ska ha med oss idag. Halleluja. Ska vi ta med bönämnen här och läsa det upp, och här står det, vill du vara med och be om full utfrielse av en troende väninna som är i ett mörke hvor hon inte ser något ljus och hvor mannen är syk och de strävar väldigt i sin vardag och de har nettopp flyttat in i en ny lägenhet. Här står det om utfrielse från en troende. Be för en son som är narkoman, kära Gud. Vill dere be för en äldre dame som har blivit syk? Hon har tidigare varit evangelist. Be för en ungdom som, ja, det var bönämnet från igår. Den familjen som mistet en ung gutt, den ska vi ta med fortsatt idag. Och så ska vi be för en datter plus 3 barn. Hon kallar sig kristen men har omtrent förbund för att gå på kristna och ge ut kristna böcker och CD:er.
Ekteskapet hennes er også i oppløsning. Jeg har ikke alltid lykkes å være et godt eksempel, men det er så vondt. Be om at Jesu tilgivelse må nå henne, og at barna på 6, 9 og 12 år må få høre om Jesus som Gud. Kjære Gud, et nødrop inn i en familie som vi skal løfte frem for Herren. Og står det her også, be for min sønn, han har epilepsi, dysleksi og mere, men tross utfordringene ønsker han å ta høyere utdannelse. Han kom ikke inn i høst, men står på venteliste, ønsker forbund, og at Gud skal åpne opp en vei for han. Kjære Gud. Og folkens, vi kan lese bønneemner. Noen ganger oppfatter vi litt, andre ganger så er det noe som berører oss. Men vet du hva? Det er en som ser hvert bønneemne. Han kjenner hele situasjonen. Og så er det så fantastisk at vi kan legge det frem for ham. Så skal vi reise oss opp nå, så skal vi i fellesskap legge disse bønneemnene frem for Herren. Og så har jeg også lyst til å nevne det som hele Norge markerer i dag. For 5 år siden så skjedde det en tragedie i dette landet. 22. juli. Og mange mistet livet, og hele Norge er preget av det i dag. Vi legger den situasjonen i Guds hånd. Vi ber om at alle de som sliter, alle de som har plager, at de skal få lov til å merke en Guds berøring. Vi ber om at Gud skal være med i sorgen, i nøden, i lidelsen og savnet og all smerten, så er vi med og løfter det også fremfor Gud. Halleluja. Himmelske Far, vi takker deg at vi kan være innenfor ditt åsyn denne formiddagsstunden, Herre. Takk for det at du er den levende Gud, og vi priser deg og vi lover deg, Herre. Takk for din godhet imot oss. Takk for det at vi kan ta imot din nåde og fred i våre liv, Herre. Herre, så er vi så takknemlige at vi kan komme frem for deg med bønneemner, Herre. Nødrop, Herre. Du ser hvert enkelt av ditt tilfelle, Herre. Du ser familier, Herre. Du ser de som lider, Herre. Du ser hver situasjon som vi har lest opp, Herre. Og du ser også oppbrakte hender i sal, Herre. Vi legger det frem for deg nå, i Jesu navn. Og så takker vi deg, Herre, for at du bare skal berøre, Herre, med helbredelse, Herre, med frelse, Herre, med utfrielse, Herre. Å, du skal komme med din kraft og ditt lys, Herre, inn i mørket, Herre. Vi lover deg og priser deg. Du ser også økonomiske utfordringer, Herre, praktiske utfordringer. Du er en Gud for hele vårt liv, og vi lover deg, Herre. Herre, så ser du Norge i dag, Herre, som stanser opp etter tragedien 22. juli for 5 år siden. Herre, vi løfter opp alle, Herre, som sitter med smerte, savn og sår og alt det som er vondt, Herre. Og vi ber om at du kommer med lindring, Herre. Du kommer med hjelp, Herre. Og at du skal få lov til å vise deg for mennesker. Komme med lys og håp, og at gjennom smerten skal noen få se deg, Herre, som ikke har sett deg før. Så skal noen få møte deg, Herre, som ikke har møtt deg før. Og så skal det også få bli til hjelp, Herre, over hele vårt land, Herre. Når alt er håpløst og mørkt, så er du verdens lys, og vi takker deg, og vi priser deg i Jesu navn. Halleluja, halleluja.
flott, underbart å høre Herrens ord og oppleve Guds nærhet. Vi skal gi litt informasjon her og informere litt om møtene fremover, hvis du bare spiller litt grann, rolig mens vi går gjennom det. Så skal vi ta opp offergaven, og da er det slik at møtene er resten av dagen. Det er John Milan klokken 16:00, så er det Johan Ødegård klokken 19:30, og så er det ungdomsmøte klokken 10:30. Og på dagen i dag så er det slik at ikke vanlig middag, men da er det grillmiddag klokken 13:00, og det er borte på området her borte. Og da er det 100 kroner for voksne, 50 kroner for barn, og 25 kroner for brus. Så da blir det en skikkelig sånn camp meeting her med grill. Og jeg vet ikke, Terje, er det hel gris, eller er det halv gris, eller er det ferdig partert gris? Ja, det er ferdig partert gris. Så for deg som ønsket å se en hel gris, så må vi dessverre skuffe deg, men det blir gris og pølse og litt forskjellig. Så skal det være dåp på Seljord camping, og det er lørdag klokken 2:00. Og du som ønsker å døpe deg, at du melder deg til stevnekontoret, og det er en fantastisk anledning hvis du går og kjenner på dette, at du skulle gå lydighetens vei med Jesus og ville døpe deg, så har du tenkt at nå har jeg ikke gjort det i menigheten hjemme eller der jeg bor, nå er det en mulighet å kunne døpe seg her på stevnet. Så da bare gir du kontakt med stevnekontoret. Så veldig, veldig bra. Da skal vi samle inn offergaven her i formiddagens møte, og vi hørte meldingen i går at vi lå litt foran på dagen og litt etter på ettermiddagen, så vi bare ber en bønn for offeret her, at vi er med og så inn. Her er mange fantastiske mennesker som gjør en topp innsats frivillig. Men Herre, vi takker deg for det at du er også den som ser alle praktiske behov, Herre. Og vi legger dette offeret frem for deg i Jesu navn. Vi ber om din velsignelse, Herre, at vi skal få så ut, Herre. Og så har du sagt at når vi åpner vår lille hånd, så åpner du din store hånd. Og så bare velsigner du oss i Jesu navn. Halleluja. Så kanskje vår eminente keyboardplayer, jeg ser han har jo flotte CD-er her bak, og kanskje du briljerer litt mens vi går rundt med offerkurven, og så skal vi få en solosang før vi gir resten av møtet til Eva, som skal dele det Herren har lagt på hennes hjerte.
Veldig bra. Da har vi litt offer. Vi gir han en applaus. Veldig bra. Vi holder på å gjøre oss ferdig med offringen her, men vi skal få en sang av Oddleiv. Han kommer frem her og synger en sang for oss. Når jeg i verd beskuer hva du har skapt, alene ved ditt ord, ser rundt i verd, se med de mange under, og vær en del i som du bryter sjeler ut i lovsangsfløy. Hvor stor du er, hvor stor du er. Da bryter sjeler ut i lovsangsfløy. Hvor stor du når jeg i Bibelen ser de mange under som du har skapt helt fra Adams tid, hvor full av nåde du er alle syndere som frelste oss fra syndens slaveri. Da bryter sjeler ut i lovsangpris. Hvor stor du er, hvor stor du er. Da bryter sjeler. Hvor stor du er, hvor stor du er. Når Jesus kommer, brister alle skyer. Vær renset sjel, med ett forvandles skal. Fra alle land, fra bygder og fra byer, vi løftes hjem til himmelens skjønne strand. Takk lov. Da bryter sjeler ut i lovsangs fred. Å stor er, å stor. Hvor stor du er, hvor stor du er. Når Jesus kommer, brister alle skyer i. Vær renset sjel, med ett forvandlet. Fra alle land, fra bygder og fra byer, vi rykkes hjem til himmels skjønne land. Da brister sjel.
Fantastisk, vi tjener en stor Gud, en god Gud. Takk skal du ha. Hjertelig takk for offergaven du var med å gi, og Gud velsigne deg rikelig tilbake. Og da er vi spent til å høre Eva, og da gir vi ordet til henne. Skal vi gi henne en velkomst applaus? Velkommen frem. Tusen, er den på? Ja. Der var den på. Tusen hjertelig takk for en varm velkomst hit til Maranata. Jeg veldig glad for å være her og se så mange gode ansikter. Og mange kjente ansikter. Jeg har reist mye i Telemark i mange år, så det så godt å komme hit. Og se både kjente og ukjente. Så jeg håper at dette skal bli et møte med stor nåde ifra Herren. At vi kan få kjenne at det et møte hvor det slik som det står skrevet, at der hvor ånden der det frihet. Og så det så godt at vi har fått barnekårets ånd. Og så det så skjønt at vi kan sette fokus på jødefolket og Israel midt i en tid hvor det kanskje viktigere, ja det jo det, for det går jo bare en vei. Det viktigere enn noen gang, dere. Dette møtet i dag med fokus på Israel og det jødiske folk viktigere enn noen gang. Fordi at nå vi enda litt nærmere. Og det var en søster som ringte meg for noen måneder siden. Og hun en som jeg holder for å ha bena godt plantet på jorden, men også hjertet i himmelen. Men hun ingen sånn, hva skal jeg si, som lett fyres opp. Og det kan være bra, men det kan også være noen ganger at man kan fyres opp, vet du, på noe som ikke nødvendigvis Gud. Det skjer det også. Men, og hun hadde vært i bønn en helg og innvidt seg for Herren. Og da sa hun at Eva, det var så underlig, sa hun. Fordi Gud han talte i hjertet mitt. Og så sa han ikke at Herren kommer snart, men han sa, jeg kommer straks. Jeg kommer straks. Og det ble sterkt. Og jeg tror vi står foran veldig alvorlige tider, dere. Jeg har også opplevd at Herren taler alvorlige ting. Og jeg tror vi skal være rede for det som må komme. Og hvordan vi rede? Jo, ved å holde oss nær til ham. Slik holder vi oss rede. Nærmere enn noen gang. Tett på i bønn. Tett på Herren i denne tid. Det utrolig viktig, og jeg bare kjente jeg skulle si det som innledning her i formiddag. Hold deg tett på Jesus. Kjemp deg inn, da du kjenner at det ikke så lett, og du føler du blir søvnig og trett. Men be Herren om å få være våken i den tiden som For han vil tale når vi kommer, han nær, og ikke liksom trekker oss så fort, så vil han tale. Og han vil tale sånn at vi kan ha lys over den tiden som vi inne i. Amen. Det kolossalt viktig. Og så, dere, jeg også veldig glad for at jeg får være forkynner for den internasjonale kristne ambassaden i Jerusalem. For meg, når jeg ble spurt første gangen, så var det sånn at jeg tenkte at det var ikke veldig merkelig for Israel og profetordet jeg talt i mange år. Så det at akkurat vi slo oss sammen, det var ikke så rart. For jeg har alltid hatt et sånn spesielt godt øye til ambassaden. Og det ikke noe jeg sier nå, men jeg har alltid hatt det. Og jeg har fått den avisen hjem, og jeg har alltid kjent at det der, det en profetisk bevegelse. Så hvis du her i dag og ikke får denne avisen,
så håper jeg at du bestemmer deg I løpet av dette møtet at jeg vil stå med ambassaden min I Jerusalem. Det den internasjonale kristne ambassade. Vi representert med eget kontor I 80 nasjoner. Og vi representert vi har hatt besøk og ordets forkynnelse I over 130 nasjoner. Målet alle verdens nasjoner. Og dere, det flere muslimske land som blitt med I senere år. Utrolig spennende når land som Algeria og sånn reiser seg opp for det profetiske ord og Israel. Da skjønner du at det noe på gang. Så jeg håper at du bare kjenner at det der vil jeg, der, hvorfor står jeg ikke der? Liksom, hvorfor får jeg ikke den avisen? Dette må jeg være med og støtte deg. Min ambassade I Jerusalem. Tenk at ikke landet vårt har en ambassade I Jerusalem. Det virkelig skamfullt, men det var sånn den internasjonale kristne ambassaden ble til. Det var fordi femte nasjoner I 1980, når Israel proklamerte Jerusalem som sin evige, udelige hovedstad, så var det femte nasjoner, nærmest momentant, som trakk sine ambassader ut I protest fra Jerusalem. Da var det noen kristne ledere som kom sammen, blant annet Norge, Og så bestemte de at da rykker vi inn med en kristen ambassade. Så derfor så mener jeg det, selv om du aktiv I MIF, eller selv om du står med Ord og Israel, eller om du støtter annet bra arbeid I Israel, for det utrolig mye bra, så mener faktisk jeg at alle kristne, lov å si det, burde stå med ambassaden sin I Jerusalem. Det noen som har vært der og sett den? Få se om det noen som har vært og sett den. Det noen, men det alt for få. Og jeg har lyst til å si til deg, og det en flott ambassade. Du blir litt stolt når du kommer der, for det tidligere vært en ambassade, så du vet hvordan ambassade pleier å se ut. Hvis du har vært I gamle Drammensvei I Oslo, så vet du hvordan de ser ut. Og det en sånn, en skikkelig staselig og flott. Og det den kristne ambassaden. Og det som, det hjelper ikke bare en flott bygg, men det et utrolig flott arbeid. Og jeg har lyst til å bare si litt grann Og da vil jeg løfte fram det som overskriften på avisen nå, og det at IKAI med nå og henter hjem de siste jødene fra Etiopia. Det 9000 jøder igjen I Etiopia, og nå skal de ut alle sammen. Vet du hvor det står I skriften? At alle jødene skal hjem. Det viktig å vite. Det står I Esekiel, I 39. Kapittel, de aller siste versene I det kapitlet, så står det, at Gud har ikke tenkt å la noen være igjen der ute. Hvor mange jøder står det igjen der ute? Cirka 6 millioner, kanskje litt I overkant, noe sånt nå. Ingen vet, jeg tror ingen har det eksakte tallet på det, men hvis vi sier at det cirka 5 millioner I USA, og så det I hvert fall 1 million, jeg tror du må legge på litt mer, si det en 7,5 million da, noe sånt nå, kanskje nærmere 8, som skal hjem. Det står I Esekiel, jeg lar ingen av dem bli igjen der ute. Og når det skal skje? Jo, når han henter dem hjem fra folkeslagene, så han ikke tenkt å la noen av dem være igjen der ute. Det fantastisk. Og ambassaden har nå vært med å hjelpe en cirka 130-140,000 tilbake. De aller fleste var jo det når røsje kom fra Russland og fra Ukraina. Men dere nå, bare nå de siste ukene, så har helt ferskt nå, jeg lurer på om det 2 dager siden, så kom det 200 franske jøder til Israel på en dag. Og det I fjor så var det vel cirka 7000 franske jøder som kom. Og I fjor så intervjuet jeg en fransk jøde, veldig, veldig fin, skjønn broder. Han het Moses, hadde 5 barn. Og hadde hatt en veldig høy stilling I Frankrike, og hadde aldri trodd at han noen gang kom til å forlate Frankrike. Og nå fortalte han at han hadde kommet for ganske kort tid siden, og årsaken til det, det var den gryende antisemitismen I Frankrike. Og egentlig den ikke gryende, den faktisk noe sånn at den begynner å slå ut I blomst. Så jøder redde I Frankrike. De tør ikke å gå med kippar, de tør ikke å gå med davidstjerner, de tør ikke gi seg til kjenne for at de franske. Og denne Moshe, eller Moses, han avsluttet intervjuet sånn med å si at han trodde ikke at det var noen framtid for
jødene overhovedet i Europa. Det ganske sterkt, for han var en veldig saktmodig og stille mann. Og så sier han det, at jeg tror i det hele at det ingen fremtid for mitt folk i Europa. Det var sterke ord. Og han sa også det, at han mente at de franske jødene i dag sitter på kofferten, skjønner du, reiseklar, på samme måte som deres foreldre gjorde før 2. verdenskrig. Sånn at vi står foran noe nå som vi, jeg tror vi ikke helt skjønner rekkevidden av, det som Gud kommer til å høste inn fra nasjonene, og nå er det Europa som står for tur. Ambassaden står midt oppi dette, og vi har bestemt at vi vil være med og virkelig hjelpe de etiopiske siste jødene å komme tilbake til Israel. Og den norske avdelingen ønsker å ta en stor porsjon av dette og hjelpe nå 500 jøder, bare fra Norge, å komme tilbake hjem til Israel. Fantastisk. Så det noe som vi har mye fokus på nå igjen, det Aliyah-arbeidet. Det var jo særlig i 90-årene at det var voldsomt trykk på det, og begynnelsen av 2000. Men nå kommer det et nytt rush, og det rushet kommer også faktisk ned fra Ukraina, så kommer det ganske mange nå på grunn av urolighetene der. Men jeg tror det særlig Europa, at vi, Vesteuropa, at vi skal se at det blir veldig, veldig viktig å hjelpe til. Og så lurer du kanskje på, ja, men har ikke disse jødene i Frankrike, har ikke de økonomi til å klare å komme seg til Israel selv? Jo, de aller fleste av dem har økonomi til å komme seg til Israel. Men det vi hjelper med, det fadderordninger, når de kommer til landet. Sånn at når du kommer der og har 5 barn, og du snakker ikke hebraisk, du har aldri bodd der, du kjenner kanskje bare noen få mennesker, du er som et barn igjen, du aner ikke hvordan du skal greie deg i dette samfunnet, da er det godt at noen som har gått den prosessen før deg kommer opp på siden og hjelper deg i alt fra barnehage til skole til språk, alle ting som du trenger å finne ut, alle kontorer, alle papirer, alt som går over hodet på deg, så det da mennesker som kommer opp og går sammen med deg og hjelper deg det første året hvor du i Israel. Så det fantastisk, vi med å støtte blant annet disse fadderordningene. Og så dere, så må jeg slå et slag for det arbeidet som kanskje ligger aller nærmest mitt hjerte, og det spesielt arbeidet med antisemitisme. Og jeg synes det ganske tøft mange ganger å bare høre på nyhetene her i vårt eget land. Og ikke minst å høre om de ulike tingene som skjer i land som Frankrike og Belgia, Østerrike. Men det ble veldig nært i fjor. Var det Løvhyttefesten, eller var det... Jeg husker ikke akkurat hvilken av turene det var, men vi var på vei hjem med dessverre Austrian Airlines. Og dette har jeg opplevd før faktisk på Lufthansa. Men denne gangen følte jeg det var nesten enda verre. Og det var flyvertinnene. Og hvordan de behandlet de jødene som kom inn på flyet og skulle hjem fra Løvhyttefesten. Og du vet, du kan se hvem som jøder. For du vet, de har jo ofte hatter og snorer, ikke sant? Og dessuten har de store familier, mange av dem. Så det var jo mange som hadde både 3, 4 og 5 barn med seg. Og det klart at det forskjell på å være flyvertinne for mange, mange familier. Og å fly kanskje kristne forretningsmenn rundt i verden. Det stor forskjell på hvordan det kommer til å bli som en jobbdag, da. Men så i begynnelsen så tenkte jeg litt sånn at du får være litt tålmodig med det, Eva. Når jeg så hvor veldig stygge og uhøflige de var imot disse mødrene og fedrene inne i flyet. Så jeg tenkte at jeg får være litt tålmodig, for de sikkert bare stresset, og de har dårlig tid. Men etter hvert så ble det så systematisk, nesten ondskapsfullt, at det ble vanskelig å sitte og se på. Det var kjefting, det var himling med øynene til oss som åpenbart ikke var jøder. Det var glefsing, og de nærmest dyttet eldre mennesker. Og jeg må si det at, du vet at med den tyske aksangen som de også hadde, og med disse, sant, og når de da på til hadde sånne stramme, lyse, ikke sant, fletter, og da tenkte jeg, da bare slo det meg, uff, jeg tenkte, sånn var sikkert garderobevakten i Auschwitz. Det bare kom til meg, for de var altså så stygge. Og så ser jeg plutselig at han, mannen som sitter foran Erlend og meg, mannen min,
Han tar tak i en flyvertinne, og så sier han, kan du hente hun som sjefen for dere I dag? Og så kommer da hun som var sjef, hva heter det for noe? Jeg har ikke noe grei på, hun var I hvert fall den lederen for flyvertinnene ombord på denne flyvningen. Hun kommer smilende og vennlig og spør hva det og så sier han det, jeg har bare lyst til å informere deg, sa han, at jeg jøde, sa han, jeg forretningsmann, jeg kommer fra Australia, jeg har aldri flytt Austrian Airlines før. Men jeg kan fortelle deg at jeg kommer aldri noensinne til å fly dette flyselskapet igjen. Jeg kommer aldri til å anbefale det til noen av mine forretningsforbindelser. Tilgi meg Gud, jeg ønsker ikke å sverte Austrian Airlines. Jeg ikke ute etter at du ikke skal bukke med Austrian Airlines. Jeg bare forteller hva han sa. Og på maken til service og maken til oppførsel har jeg aldri opplevd I hele mitt liv. Og hun sier, nei, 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 det bare fordi vi har dårlig tid. Og da kjente jeg at hjertet banket sånn, at jeg klarte ikke å la være. Og da reiste jeg meg opp I flyet. Og så sa jeg til henne, for jeg stod rett ved henne, så sa jeg, kjære deg, sa jeg. Prøvde å være så rolig som jeg kunne. Nå har jeg sittet og fulgt med dette. Og jeg støtter denne mannen fullt ut. Og det har vært forferdelig ubehagelig, og jeg har opplevd det før på Lufthansa. Og se hvordan dere, sa jeg. Behandler de som jøder ombord på dette flyet. Dere behandler ikke oss sånn, men dere behandler jødene sånn. Og det finnes et navn for det, og nå begynte jeg å kjente at jeg begynte å bli litt opphisset. Det finnes et navn for det, sa jeg, og det heter antisemitisme. Og da vet du, alle jødene som satt rundt deg, vet du, da turte de å støtte meg, vet du. Yes! Yes! Vet du. Hele bakre delen av flyet. Yes! Yes! Og jeg fikk så mange visitkort, som jeg aldri noen gang har fått. Alle skulle gi meg visitkortene akkurat som jeg var noe, ikke sant? Eller noen talsmann for noe som helst. Jeg var bare sinnet. Skjønner du? Og så sa jeg det opp og til. Jeg var faktisk så sint at jeg kom til å si, og hvis det var stygt, så må Gud tilgi meg det, men han vet at jeg sa det I kjærlighet til hans folk. Og så sa jeg det. Og vet du, sa jeg, det ekstra stygt når man hører antisemitismen med tysk dialekt. Jeg sa det. Og du vet, den satt. Den satt, og den var vond. Men jeg tenker at da glemmer du det ikke. Jeg har nemlig opplevd dette før, skjønner du? Jeg opplevde det på Lufthansa. En flyvertinne som var, hun var rett og slett grusom mot de jødiske familiene. Og da holdt jeg på å også gå opp, og da holdt Erlend meg igjen, og så la han hånden på armen min, så sa han, Eva, ikke gjør det sånn. Ok, jeg hørte på mannen min. Det kan være lurt noen ganger dere å høre på mennene deres. Jeg sa ingenting, men etterpå på vei ut, så jeg henne, og da sto hun helt utslitt. Og så gikk jeg bare bort til henne, og jeg visste ikke hva jeg skulle si en gang, men jeg ba inni meg, Gud, sa jeg, nå vet du hva jeg skal si. Og så sa jeg, du sliten nå, sa jeg, og du vet du hva, jeg smilte, og jeg var riktig så vennlig. Og jeg sa, du sliten? Og så kommer det til en edder og galle. Ja, jeg skal si deg hvorfor jeg sliten. Og det dette folket som gjør meg utslitt hver på hver eneste flyvning. Det noe spesielt med dette folket, sa hun. Det styr, og det mas, sa hun. Og det klaging og syt på hver eneste flytur vi har. Og hver gang så omtrent alle kollegaene mine sykemeldt, for de orker ikke å fly dem lenger. Det helt forferdelig, sa hun. Og jeg sto der, vet du, ved Guds nåde, helt rolig. Og jeg tror jeg fortsatt smilte også. Det var så underfullt. Og så sa jeg til henne, du, sa jeg, nå skal jeg gi deg et godt råd. For du skjønner det at det står I første Mosebok, I Bibelen, så står det noe fra Gud, et råd om hvordan man skal behandle dette folket. Og hun bare så på meg, vet du, med store øyne, og at det sto noe I Bibelen om hvordan hun skulle forholde seg til jødene. Så sa jeg det at, det står at når du velsigner dette folket, så skal du være velsignet. Og du skjønner, jeg sto der og følte meg så uendelig velsignet, for jeg smilte jo til og med, ikke sant? Så skal du være velsignet. Men dersom du forbanner dette folket, så skal du være forbannet. Og du vet, nå tenkte jeg, nå får jeg meg en ørefikk. For jeg tror hun følte seg ganske så elendig. Men vet du reaksjonen? Hun tok tak I hånden min, helt oppriktig, og så sier hun, oh, thank you. Is it really true? Det virkelig sant? Står det det I Bibelen? Ja, sa jeg. Det står. Første Mosebok, 12. Kapittel, så står det det at dersom du velsigner dette folket, så skal du være velsignet. Men om du forbanner dem, så skal du være forbannet. Og kjære venner, oh, thank you, sier hun.
Enten, sa jeg til Erlend etterpå, har den damen gått på mange smilekurs og har lært hvordan hun skal takle alle slags situasjoner, skjønner du? Da hun I så fall uhyre profesjonell, og så profesjonell var hun ikke, fordi hun var nemlig så opphauset I sitt følelsesliv og så sinnet, så det tror jeg ikke hun var. Jeg tror det var en hellige ånd. Jeg ante ikke hva jeg skulle si. Jeg hadde ingen tanke om hva jeg skulle si til henne. Jeg bare gikk bort til henne, og så kom Gud med det som hun skulle ha. Og jeg tror at hun trodde det. At dersom du velsigner, den blir du velsignet. Så jeg bare tenker, halleluja! Tenk at hun begynner å gjøre det. Så dere, dette med antisemitismen, det noe eldgamle greier. Og for et par år siden her på Maranata-stevnet, tror det 2 år siden nå, da talte jeg over hvordan vi skal forstå dette I lys av Guds ord. Og dere, endelig så har jeg klart å skrive min første. Og du vet, når det første bok, så den ikke nødvendigvis så tjukk. Men jeg har I hvert fall skrevet en bok. Men jeg veldig glad for den. Fordi dette som står her, det det som Gud har gitt lys over I skriften. Og som jeg har vært så glad, som har kommet til meg når jeg har vært I bønn og jorda, at jeg måtte reise meg opp, og så har jeg måtte snu meg rundt. Og så har jeg måtte fryde meg. Så Erlend og meg blir her til cirka klokka 3 I dag. Bøkene ligger nede på bordet bak her. Og den koster 80 kroner. Så jeg synes ikke det noe blodpris. Og jeg har ikke lyst til at det skulle være noe blodpris, for jeg har lyst til at så mange skal lese den. Fordi at jeg mener at Bibelen gir oss nøkkelen til å forstå hvorfor antisemitismen, og hvorfor den har vart I så mange tusen år. Fordi den ble en realitet når jødene ble et folk I Egypt. Fra og med Egypt, viser jeg, og opp, helt opp I vår tid, så de hatet og jaget fordi de Guds frelseshistoriske, hva skal jeg si, nøkkel. Amen. Og du vet, fordi de så nært knyttet til vår frelser, både til å dra han ned første gang, når han skulle gå korsets vei, Amen. Men også de nært knyttet til hans gjenkomst. Amen. Du vet, det kommer en gjengjeldelse for Sions dag. Det kommer en hevnens dag. Og den hevnens dag I Bibelen, den nøye holdt sammen med jødefolket og oppreisningen av dem, og den urett og den ondskap som vi har bedrevet. Så dere, kristne over hele verden, må våkne opp nå. Sånn at ikke de går I motsatt vei av den vei som Gud gjør. For jeg tror at sønnen allerede har reist seg I himmelen. Og han klar. Amen. Sånn at vi må være våkne I denne tid. Og så må vi støtte det som hans tegn I tiden. Nemlig, hvis vi ikke tror disse tingene, vi skal komme mer inn på det etterhvert, her I formiddag, så det fare på fare. Men det ikke mer fare på fære enn at Gud god, og at Gud barmhjertig, og at han alltid der for å hjelpe den som omvender seg, for å gi lys og oppenbaring. Sånn begynte det jo for min del. Jeg var jo en av disse som ikke var motstander av jødene, men jeg var, kan du si, en som var I hvert fall ingen god venn av Israel-venner og Israel-grupper, fordi at jeg syntes at de var noen ordentlig slitsomme personer, og jeg følte de hadde hengt seg opp I Bibelen, at de liksom hadde fått dilla på et eller annet, og at de var litt sånn ut av balanse. Men jeg skjønte jo da, ved Guds nåde og hjelp, og mange av dere har hørt det, jeg skal ikke fortelle det I dag, hvordan jeg fikk ved Guds nåde lys over disse tingene, og fikk lov til å stå på det som Guds ord. Så du, har du ikke lys over disse tingene, så be til Herren, følg litt ekstra med nå I formiddag, meld deg inn I IKAI, få avisene våre, følg med på det som skjer I Israel, bli med oss til løvehyttefesten nå, hvorfor ikke det? Hvor mange har vært på løvehyttefesten I Israel? Oi, her det stor misjonsmark. Åh, så herlig. Da det mange som har noe kjempebra å glede seg til, og jeg håper at du bestemmer deg for at en gang skal jeg være med på det. Du bør ikke reise med oss. Reise med hvem du vil. Det mange som drar ned under løvetilfesten, men du hjertelig velkommen til å reise nedover med oss I oktober. I midten av oktober så reiser vi ned for å feire sammen med jødene
løvhyttefesten, denne fantastiske bibelske festen, som en Jesusfest, en helligåndsfest av dimensjoner. Jeg mener, jeg kjenner den hellige ånd mye sterkere enn jeg kan gjøre, kan du si, rundt juletreet hjemme. Ikke at jeg imot det. Jeg elsker julen, jeg elsker å feire jul, men du verden å feire løvhyttefest. Det en helligåndsfeiring som helt vidunderlig. Så jeg håper du bestemmer deg for å være med på det også. Så da ligger det aviser, bøker. Erlend står der nede etter møtet, og de blir til salg til sånn cirka klokka 3 i dag. Så skal jeg begynne å tale Guds ord. en god innledning. Håper det var greit. Jeg fikk beskjed om å også legge litt vekt på Israel og det arbeidet som vi driver der nede. Og vi driver jo et fantastisk arbeid, jeg må si det. Jeg hadde tenkt å si det nemlig, og det fikk jeg ikke sagt, nemlig som har med antisemitisme og holocaustoverlevende å gjøre. Og bare reise ned til Haifa og møte disse menneskene. Alle som bor der, det vel en 6-77 eldre som bor der nå, alle sammen holocaustoverlevende, og det står 2000 jøder i kø for å få lov til å bo der. Og gaten har de nå omdøpt til Christian Embassy Street. International Christian Embassy Street. For vi har kjøpt bygning etter bygning og lagt da eldre, fattige, traumatiserte, for det rart, men traume man har opplevd i barn og ungdom, der man tror at når folk har blitt eldre, ja, da de vel kvitt traumene og sårene. Nei, langt ifra. Det ofte når de blir eldre, hvis ikke du har lekt, så det nettopp når du blir i alderdommen at det kommer tilbake for fullt igjen. Så dere, det helt utrolig å treffe disse eldre, og når du hører de historiene, særlig kommer jeg aldri til å glemme Susanna, som husker dere Dr. Mengele fra Auschwitz, han som kom og bestemte hvem som skulle leve og dø, og han som eksperimenterte med levende mennesker. Han kom inn i kvinnebrakken til Susanna 2 eller 3 ganger i uken, jeg husker ikke. Og så bestemte han hvem som skulle få leve, og hvem som skulle i ovnen. Og da var det sånn at når han løftet venstre hånd, da betød det at du kunne få fortsette å jobbe. Og når han løftet høyre hånd, så betød det gasskammeret. Og alle visste dette, sånn at når han kom og stilte seg foran hver kvinne, så løftet han venstre eller høyre hånd, og så noterte personen som fulgte han. Og Susanne, hun veide, og jeg husker ikke nå, hvor mange kilo hun sa, for det var så få at jeg kan nesten ikke tro det sant, men jeg tror det var en 30 kilo eller noe sånt, noe rundt der. Så jeg ikke sier noe feil. Noe rundt 30 kilo. Kanskje mindre. Og så sa hun det at jeg var jo den første han skulle ta, og lav av vekst og spe som type i det hele tatt. Men så sa hun det, at hvordan overlevde jeg, sa hun. Jo, sa hun, at hun hadde tatt litt blod som hun tok i kinnene hver gang Dr. Mengele kom. Og så brukte hun de som litt rus i kinnene. Og så sa hun, så ba jeg, når Mengele sto foran meg, så ba jeg Shema Israel. Og det jødenes fader vår. Så hver gang Mengele kom, så ba hun Shema Israel. Og så hadde hun brødskalker som hun hadde tatt dagens rasjon, som var en brødskalk. Den spiste hun ikke når Mengele kom. Men den brøt hun i to, og så dyttet hun en skalk inn der, og en skalk inn der, og så hadde hun blod i kinnene, og så ba hun Shema Israel. Og sånn overlevde hun 2. verdenskrig. Hun var 4 år på institusjon for å lære å kunne gå igjen, lære å kunne leve igjen etter at hun kom ut fra Auschwitz. Og vet du hvor mange som fortsatt lever? Jeg må bare fortelle dette. Hvor mange lever fortsatt i Israel i dag? Du tror kanskje det 5000 holocaust-overlevende. Du tror kanskje at det må være toppen 10.000. Det 180.000 holocaust-overlevende i Israel i dag. Og du skjønner det verste de opplever. Jeg har snakket med dem, og de sier det aller grusomste. Det ikke at araberne angriper oss. Det ikke bombene som kommer inn fra Gaza eller ned fra Libanon. Det aller verste er at Europa har glemt oss igjen. Og at 180.000 holocaust-overlevende skal oppleve det hatet som nå blomster opp i hele verden, og araberne som klar til å angripe dem, slakte dem, drepe dem med kniver, skyte dem, kjøre i dem med biler. Det helt forferdelig, egentlig. Og vi bør være en røst, dere,
Overalt hvor du er, så må du være en røst. Ikke bry deg om mennesker som blir sint på deg. Min søster ble veldig sint på meg for noen år siden, og hun for mot meg, var det at jeg sa noe om Israel. Og min mamma, hun har alltid elsket jødene, så jeg vokste opp for å ha stor respekt for jødene fra jeg liten. Og hun tar tak i søsteren min, og så tar hun på skulderen og sier hun, «Sett deg ned», sa hun. Og så hører du på Eva. «I 15 minutter tid du still», sa hun. Og så prater Eva, prat, sier hun til meg. Og jeg har aldri hørt et ord ondt om Israel fra min søster etter den gangen. Så du skjønner det at når du kjenner at du blir litt skjelven, så ber du inni deg før du sier noe når noen i familien din, eller på arbeidsplassen din, eller barnebarna dine, eller noen andre begynner å snakke stygt om jødene, eller de begynner å prate det de hører på TV, og du vet bedre. Og hva enn der du skal si, det vet ikke du, men det vet den hellige ånd som bor i deg. Så du, la være å si noe før du har bedt. Si bare, Herre, vis meg hva jeg skal si. Vis meg du, Herre. Så bare venter du, og så skjønner du, så åpner du munnen din, og så begynner du å snakke, og da skal Gud kraftig støtte deg. Du skal ikke være redd. Og dessuten skal du uansett ikke være redd om mennesker får imot deg. Du skal ikke være noe redd for det. Det eneste du skal være redd for, det er om Herren får noe imot deg. Amen. Amen. Og det skal mye til at han får noe imot deg. For han elsker deg i sønnen, vet du. Men det han gjør, han får ikke noe imot deg, men han tenker, stakkars barnet mitt, tenker han, jeg må styrke han eller henne litt ekstra, slik at neste gang så blir hun eller han stående. Nå skal jeg tale Guds ord. Nå skremmer jeg møtevertene her, vet du, eller møtelederen. Ikke møtevertene, men møtelederen. Så tenker jeg, hjelpes, hvor langt møte skal dette bli? Vi ser. Takk, Herre og Far. Takk, Herre, at vi kan få lov å være sammen her i formiddag, i en tid som denne. Og fortsatt i frihet i landet vårt, uten fare for vårt liv. Kan vi få lov til å snakke om din sønn Jesus? Kan vi få lov til å løfte fram ditt folk, jødene? Herre, derfor så ber vi deg om din store velsignelse her i formiddag, din salvelse og din nåde, Herre, slik at ordet blir levende for oss. Sånn at vi blir fylt av tro. Sånn at vi blir fylt av glede. Sånn at vi blir fylt av kjærlighet til ditt folk. Og sånn at vi hører din hellige ånd tale til oss i hjertet. Hva jeg kan gjøre? Hva kan jeg gjøre? Herre, jeg ber at folk skal kjenne det i sitt hjerte her i formiddag. Hva kan jeg gjøre? Og at de blir fylt av tro og mot i Jesu navn. Amen. Ja, jeg har fått et ord til i dag. Og det står i... Det står i 4. Mosebok. Og det står i det 23. kapittel. Og det blir spennende. Og det var så tydelig at det var til dere i dag. Så det er jeg så glad for. Derfor er det litt ekstra spennende også. Jeg leser fra 18, ja, for å få med sammenhengen. For du vet at jeg husker dere at dere har hørt om en som heter Biliam? Du vet han med esle? Ja. Og så er det en som heter Balak. Og han er konge, vet du, over Moabittene, og han har kontaktet Midianittene, fordi at nå har dette folket kommet opp fra Egypt, og de fyller hele landet hans, og han har fått sånne tanker, vet du. Og det er nettopp dette her, at det er så interessant å se. Dette er antisemitismens kjerne, nemlig at man får sånne tanker om at jødene ikke er til velsignelse, nei, de er til forbannelse. Skjønner du? Så helt ifra farao sin tid. Du vet, farao fikk jo disse tankene om at vi må gjøre dem til slaver, vi må undertvinge dem, vi må gjøre noe med dem. Fordi at hvis vi bare lar dem fortsette og multiplisere seg, så kommer de til å slå seg sammen med fienden. Og så kommer de til å gå imot oss. Og så kommer de til å gå til krig med oss. Så farao, årsaken til at farao gjorde jødene til slaver, det var fordi at han var redd dem. Han var sikker på at de ville bli en forbannelse. Og nå er det Moab.
Når Moses og folket kommer gående og skal gå igjennom Moabs land, og de har sagt ifra at la oss bare få gå etter kongeveien, vi skal ikke drikke av vannet, vi skal ikke ødelegge vinmarkene deres, vi skal ikke la vårt fe spise av gresset deres, la oss bare gå etter kongeveien, vi skal bare gå igjennom landet ditt. Og det samme sa de til Edom, det samme sa de til andre, til Amoritten og til andre konger, la oss bare få gå igjennom, vi skal gå etter kongeveien, vi skal ikke gjøre noen ting i landet ditt. Neida, men folk etter folk etter folk angrep dem. Folk etter folk. Les igjennom Mosebøkene. Og du vet at vi har lært at Israel, vet du, de er så krigeriske og så fryktelige og så forferdelige gjennom hele Gamle Testamentet. Jeg skal si når de blir krigeriske og forferdelige, det er når disse folkeslagene kommer mot dem og går til angrep på dem, så forsvarer de seg sånn som de gjør i dag. Og da går det til elendighet for dem, fordi Gud viser seg å stå med sitt folk. Amen. Men jeg skal ikke underslå at med Josva, og når de går inn i det landet som Gud har gitt dem. Du vet, han hadde ikke gitt dem Moabittenes land, han hadde ikke gitt dem Amorittenes land. Men når de går inn i de kananittiske folkenes land, da blir det tøft. Men du skjønner, da tror jeg, dette er før korset, da bruker Gud jødefolket til dom. Skjønner du? Da kommer dom. Da kommer dom over de som har tilbedt de mest uhyrlige avguder. Du vet, i vår tid så lærer vi å se på disse kulturene. Vi snakker om den føniske kultur. Å ja, den var så flott, og den var så stor, og de hadde så fantastiske skip, og det var en utrolig handelsnasjon. Vet du hva? Fønikerne, det var de verste avgudsdyrkerne verden har sett omtrent. Og de til og med, de brente mennesker levende til Molak og til sine avguder. De hadde til og med digre okser som de tilba sin gud. Og der offret de mennesker inne i bronseokser, ved at de fyrte opp bål under denne enorme kobberoksen, så slapp de menneskeofferet inn gjennom gapet, og så ble de da svidd ihjel, ettersom dette her kobberet, eller bronsen, ble varmere og varmere, og så var det ropene og lysene, kan du tenke deg, noe så bestialt, dette vet de. Dette er ikke noe jeg står og forteller, og nå har liksom Eva fått tak i et eller annet på nettet, liksom, som hun står og skravler om. Nei, dette vet historikerne, dette vet arkeologene, snakker aldri om det. Dette er bare ett eksempel. De drepte barn, de lot barn gå gjennom ilden. Menneskeoffringer var vanlige, det var perversiteter, det var prostitusjon, som var en del av tilbedelsen av disse guddommene. Så Gud, når han gir landet til jødene, så kommer han med dom. Og da blir det tøft. Med Josva blir det tøft. Det skal ingen underslå. Men jeg har ingen annen måte å forstå dette på, at dette var før det var reist et kors. Og du, Gud har aldri forandret seg. Du vet at han som satte opp dette Abrahams barn på det norske teatret, han ble intervjuet på Dagsrevyen. Og så spurte de han, for nå hadde han lest gjennom hele Bibelen, og regissøren, og så sa han, hva er det som du synes har vært mest interessant når du har lest igjennom hele Bibelen? Så sier han, jeg synes, og så spotter han litt da, vet du, men Gud velsigner han, og Gud ser nåde til han. Så sier han, jeg synes det er så morsomt å se hvordan Gud som var slem i Gamle Testamentet, han bestemte seg plutselig for å bli snill i det Nye Testamentet. Du vet at så mørkt kan det bli, sant? Når du ikke får høre Guds ord, og du heller kanskje ikke tror. Men dere, Gud har ikke endret seg et sekund. Der ved det korset, så har han tatt straffen på seg. Våre overtredelser og våre misgjerninger, utenfor det korset. Jeg sier ikke mer. Det er den samme Gud. Og i denne tiden hadde menneskene fly til korset. Og ta tilflukt ved korset. Fjerde Mosebok. 23. kapittel. 18. verset. Stå opp, Balak. Det er Bileam som taler det som Gud har gitt han å tale. Lytt til meg, du Zippors sønn. Gud er ikke et menneske at han skulle lyve. Ei heller et menneskebarn at han skulle angre. Skulle han si noe og ikke gjøre det? Skulle han tale og ikke sette det i verk? Se og velsigne
ble meg gitt. Han har velsignet, og jeg kan ikke omstøtte det. Ei skuer han urett i Jakob. Ei ser han elendighet i Israel. Herren hans Gud er med ham, og kongejubel lyder der. Gud førte dem ut av Egypt. Styrke har de som en villokse. Halleluja! For ikke finnes det trolldom i Jakob, og ikke spådomskunster i Israel. Når tiden er der, blir det sagt til Jakob og til Israel hva Gud vil gjøre. Jeg ser at det er noen av dere som har Bibel, og som sitter og følger med i teksten. Og det kan hende at når jeg leste nå, du som fulgte med, så sto det litt annerledes i din Bibel. Jeg har 1930-oversettelsen, og den bruker jeg fordi jeg ble frelst med den. Det er hjertebibelen min. Selv om jeg ble frelst etter hjemme på natta, så gikk jeg, da holdt jeg på å studere på Blindern, og så gikk jeg ned på bokhandel der, og så sa jeg på hun som satt på teologisk seksjon, og så sa jeg at, du, sa jeg, jeg har blitt en kristen, sa jeg, så jeg må ha en bibel. Har du noe å anbefale? Og så reiste hun seg, så sa hun, å du, så spennende, sa hun, med sånn stemme. Sånn skikkelig fin vestkantfrue. Å du, så spennende. Og det neste det var, du, da anbefaler jeg 1930-oversettelsen, for den er så poetisk, sa hun. Og jeg visste jo ikke bedre, sant? Så jeg ville jo da høre på henne, så jeg tok 1930-oversettelsen, og jeg har aldri angret på det. For jeg har lest alle de andre oversettelsene, og jeg mener det. Ikke, hør her, dette er ikke noe man skal gå i tog eller faen eller noe som helst. Jeg bare synes ingen kan måle seg med 1930-oversettelsen. Den har sine feil, den også. Men ikke på langt nær med de andre, så har jeg hjemme en hebraisk-engelsk direkte ord-for-ord-oversettelse, så jeg sjekket hva som var rett da, når det står her. Og det som er rett er for det første at det skal stå at ikke finnes det trolldom, og ikke finnes det spådom i Israel. Det står noe helt annet, nemlig i en del andre oversettelser. Og det skal stå der, og så står det, når tiden er der, og det er viktig, vet du, skal Gud si hva han vil gjøre. Og der er det et hebraisk ord for hva han vil gjøre, som er vanskelig å oversette både til norsk og engelsk. Engelsk, de har brukt et ord som heter wrought. Har du hørt om wrought iron? Smien. Så de har brukt altså ordet for å smi. Hva Gud har smidd til. Det er liksom litt nærmere det hebraiske. Og derfor så er det noen bibeloversettelser som har skrevet hva Gud vil gjøre, og så er det noen bibeloversettelser på norsk som har skrevet hva Gud har gjort. Men saken er at det er noe midt imellom, både hva han har gjort og hva han kommer til å gjøre. Så det er ikke så lett å oversette det. Og det er det fantastiske med dette. For det er nemlig slik, dere, styrke har de som en villokse. Hvorfor det? Jo, fordi Gud ledet dem ut av Egypt. Ja, men hvorfor får du så enorme villoksekrefter av det? Jo, bare det å oppleve det er jo helt fantastisk, for det var jo egentlig helt umulig å gå kanskje 2,5 millioner mennesker ut av Egypt. Men du skjønner, det som gjorde dem virkelig til villokser, det knaker fælt der, men ikke bry deg om det. Jeg har gått opp litt siden sist. Det var tydelig. Hør her, det som virkelig gjorde dem til villokser, det var det, at når alt håp var ute, når ikke noen lenger nærmest husket løftet fra Gud. Han lovet Abraham 500 år tidligere. Så sa han at dere kommer til å ende hos et fremmed folk, og dere kommer til å bli slaver under dem i 400 år. Bare slå opp og se 1. Mosebok 5. kapittel. Dere kommer til å bli slaver, sa Gud til Abraham, under et folk som ikke dere kjenner. Og dere skal slave i 400 år, og så skal jeg se til dere. Så husket de det også når Josef døde, for det siste Josef sa var at de skulle ta med beina hans. Når Gud kom og forløste dem og tok dem opp igjen til Kanaans land, så må dere ta beina mine med, fordi at Gud skal se til dere, sa Josef. Men så gikk det flere århundrer, og Gud kom ikke. Og de hadde vel kanskje begynt å tenke at, nei, Gud har glemt. Gud har glemt. Men så kommer Gud i tornebusken til Moses, fordi han har hørt deres sukk og klager. Sånn at nå klarer han ikke å holde ut lenger. Sånn at nå reiste han seg, og så åpenbarer han sitt
arm, skjønner du, for folkene. Og det kan du lese om i 2. Mosebok, i det 6. kapitlet, når Gud åpenbarer sin arm. Det har du sikkert lest flere steder i Bibelen, og så har du lurt på, hva i alle dager betyr det at Gud liksom, hva skal du si, drar opp kjortelen, og så viser han sin arm. Amen. Da skjønner du, hva er det han gjør da? Jo, da opphøyer han sitt hellige navn. Da skjønner du, da skal han gjøre det han har sagt at han skal gjøre. 2. Mosebok, 6. kapittel, der står det noe som ganske spesielt, og jeg leser for deg noen få ord. Der står det at Gud sa til Moses, «Jeg er den jeg er». Hver gang det står Herre i Gamle Testamentet, så står det i den hebraiske Bibelen, «Jeg er», okay? For det er Guds navn til evig tid. Det er noen som sier at Gud heter helbrederen, og Gud heter frelseren, og Gud heter ditt, og Gud heter datt. Nei, det står i 2. Mosebok 3. kapittel, «Dette er mitt navn til evig tid». Ok? Så tenker de, ja, men Eva, er dette noe viktig å stå og forkynne på et Maranata-stevne da? Hva, liksom, er dette så veldig viktig? Det er kjempeviktig. Du vet at Jesus kom ikke i sitt eget navn. Jesus han sa det, når noen kommer i sitt eget navn, ja da tror dere han. Men jeg som kommer i min fars navn, meg tror dere ikke. Hva mener Jesus med det? Ja, han sier det om og om igjen, at han har kommet i faderens navn. Hva betyr det? Jo, han har kommet for å gjøre alt det som faderen har sagt at han skulle gjøre ved sin sønn Jesus. Halleluja! Så Jesus kom bare for å oppfylle, skjønner du, det som faderen allerede hadde sagt. Alt som faderen hadde sagt, skjønner du, så langt kom han for å oppfylle. Amen, så langt. For du skjønner det, hvis alt hadde vært oppfylt, skjønner du? Da hadde ikke vi behøvd av Israel møte her i dag. Da kunne vi bare legge ned, og det er nok av de som mener det. Det er kristne og til og med forkynner i landet vårt. Prester og proster som mener at det vi holder på med her i dag, ja, det er helt unødvendig. Men du skjønner, det er ufattelig. All respekt for de som er i høy verdighet. Absolutt. Ikke noe ondt. Jeg ber for dem. Jeg velsigner dem. Jeg gjør som det står i Bibelen. Amen. Jeg har ikke alltid gjort det. Men jeg gjør det. Amen. Ber for dem som går imot deg. Elsk dine fiender. For det er vanskelig å forstå at det går an å påstå at det profetiske ord, det er oppfylt. Det er veldig, veldig vanskelig å forstå når det står i Johannes' åpenbaring svart på hvitt hvor lenge det gjelder. Nå minner jeg deg om det, for jeg sa det i fjor når jeg var her, men jeg minner deg som ikke vet det, Johannes åpenbaring, 10. kapittel, 7. verset, og 11. kapittel, 15. verset. Der står det hvor lenge det profetiske ord gjelder. Det gjelder like til Guds rike kommer i kraft. Så langt står det, svart på hvitt, så profetene. Så langt så de. Og Jesus sa ikke en tøddel, skal bli borte. Ikke den minste bokstav før det er skjedd alt sammen. Amen. Alt er ikke skjedd. Skal jeg gi deg et bevis i dag på at ikke alt er skjedd fra Nytestamentet som du kan ha med deg? Ja, skal dere si da. Ja. Henger dere med? Det går jo litt sånn i ring, og så kommer jeg tilbake igjen. Jeg går tilbake igjen nå til 2. Mosebok snart. Henger dere med? Jesaja 61 og Lukas 4. Bare noter det. Jesaja 61 og Lukas 4, kjempeviktig. Det er når Jesus, vet du, han går inn i synagogen i Nazaret. Alle er veldig opptatt av at Jesus kommer inn i synagogen, for de har hørt om ting som skjer rundt omkring. Og de har begynt å få tanker, og det prates. Kan han være Messias? Hva er dette her for noe? Han gjør noen av de tingene som Messias skulle gjøre. Amen. Så de driver og prater seg imellom, så kommer Jesus plutselig inn i sin hjemsynagoge, og da går de bort til ham med boken til Jesaja, så slår Jesus opp. Det er som hos oss, er Jesaja 61. Og så leser han det som er den
en av de mest kjente messiasprofetiene utenom Jesaja 53. Der står det, Herren Israels Guds ånd over meg, fordi han har salvet meg til å forkynne et godt budskap. For de sagt modige. Amen. Og så videre. Men det rare, dere, har du sett hvordan, hva Jesus gjør for noe? Midt i Jesaja, midt i profetien om Messias, så setter han seg ned. Han har ikke lest det punktum engang. Han har ikke lest Messias-profetien ferdig, men han setter seg ned midt i et før et punktum. Og det er ikke komma der engang. Han setter seg ned før og. Og det er derfor at alle hadde sine øyne festet på ham. De skjønner ingenting. Han lukket boken, satte seg, og så sa han, i dag er dette skriftens ord oppfylt for deres ører. Og alle bare, hæ? Han slutter med et nådens år. Lukker boken og setter seg. Men det som kommer etter, det er og en hevnens dag. For å trøste alle sørgene. For å gi de sørgene i Sion hodepryd i stedet for aske. Lovprisingskledebånd i stedet for en vannsmektende ånd. Og de skal kalles Herrens terebinter, Herrens plantning til hans ære. Ser du hvordan hevnens dag, det er koblet til hans folk. Det er koblet til alle sørgene, og så er det koblet til de sørgene i Sion. En hevnens dag kommer. En gjengjeldelsens dag, står det, for Sions sak. Det er kjempealvorlig. Her har du et bevis. Derfor vil jeg at du noterer det. Hvis du ikke har penn og papir, så noterer du det bak øret. Og hvis du har glemt det når møtet er over, så kommer du og spør meg. Jesaja 61 og Lukas 4, du må aldri glemme det. For du skjønner, det de du kanskje kommer i samtale med, kommer til å si til deg er, vis meg noe sted i Nytestamentet. Som beviser det du snakker om, så sier du, bli med meg til Lukas 4. Og så viser du dem. Det er derfor, Jesus kunne ikke fortsette å lese. Hadde han lest videre etter og, skjønner du, så hadde han vært inne i sitt neste komme. Han kommer ikke som et lite barn i Betlehem. Nei, han kommer som løven av Juda. Han skal brøle fra Sion. Skjønner du? Les Joel. Ingen av ting av det som står i Joel, skjønner du, er oppfylt. Det står foran oss. Han skal samle dem i Josafats dal. Og han skal gjøre dem så forvirret at til og med den svakeste pusling skal reise seg opp og si, ja, da går vi mot Israel. Den svake skal si, jeg er sterk. Det var til og med en lovsang hvor det stod, og jeg tenkte, Det er jo sant at den svake er sterk i Herren, men du vet, å ta det sitatet fra Joel var ikke særlig lurt, for det er nemlig Guds spott. Han spotter hedningene. Han får den til å si, ja, den svake skal si, jeg er sterk. Og så slår den seg sammen mot de som går mot Israel. Og det blir deres endelikt, for å si det sånn. Vi bør ikke si mer om det. Du som har lest din Bibel, du vet hva som kommer til å skje. Det kommer til å bli grusomt. Jeg vet ikke hvordan, jeg vet bare at det blir grusomt. Vi må snakke om disse tingene. For hvis vi skal snakke om hva som er aktuelt med det profetiske ord, så må vi snakke om det som er aktuelt om det profetiske ord. Dette er høyaktuelt. Han kommer for å trøste de sørgende i Sion. For å gi de hodepryd, halleluja, i stedet for aske. Gi de en lovprisningsånd, i stedet for en vannsmektende ånd. Og du som har vært i Israel, du har møtt mange mennesker som har en vannsmektende ånd. Du har møtt mange mennesker som føler at knærne svikter. Og som at mismot gjør at armene blir tunge. Du møter 100 000 av dem i Israel i dag. Men takk og lov så møter du også 100 000er. Amen. Som står oppreist. Men de trenger oss til å gå opp på siden deres og si at det er ikke ute. Det er ikke over, for det er det de tror. De kommer til å ta oss før eller siden, sier de. Har du ikke lest din Bibel, må du si til den da. Har du ikke sett at han kommer selv og frelser dere? Halleluja. Amen! Halleluja! Jeg kommer selv og frelser dere. Så når dere er ute med alt håp, både med våpen og tanks
og raketter. Og det ikke er noe å sette sin lit til ei egen kraft lenger. Det er fullstendig brutt i tu. Da roper de. Halleluja. Og hvorfor roper de? Jo, de roper fordi Gud har utøst sin ånd, som det står i Joel. Han har gitt dem læreren til rettferdighet. Halleluja! Hvem er det? Det er den hellige ånd. Han har gitt dem læreren til rettferdighet. Og du vet at da skal de skue opp til han som de har gjennomstunget. Takk og lov. Og de skal gråte sårt over han, som han gråter over å ha mistet sin enbårne sønn. Så ser de det. Jesus, vår egen. Hva har vi gjort med han? Han som var vår Messias. I alle disse tusen år og all vår lidelse, så var du vår konge. Så var du vår frelser. Kan du tenke deg hvilken gråt over Davids hus? Hvilken gråt over Levis hus? Men da er det at Gud kommer og trøster. Og så viser han hvilken høst. Israel, hvilken høst Israel, når alle de hellige, halleluja, kommer med ham, hvilken trøst Israel. Det var for lite, står det i Jesaja 49, at du var min tjener. Tenk at Jesaja fikk si dette. Det er Gud Fader som taler gjennom profeten Jesaja. 49. kapittel 6. verset, så står det, det er for lite, sier Gud om Jesus. Det er for lite at du er min sønn til å samle Israels 12 stammer. Derfor gjør jeg deg til hedningenes lys. Halleluja. Det var for lite. Han tenkte på deg og meg også. Det står at forherdelse ble lagt over dem for vår skyld. For at vi skulle få komme inn, så ble vi podet mot naturen, blod mot blod, inn i dette såret. Og så hogde han av sine edle greiner, lot de bli blinde, døve. Men det skal komme en tid hvor de døve skal høre, hvor de blinde skal se. Halleluja! De skal lese Moses, og dekket er borte, og de ser det. Og da skal de fryde seg. Og det skal bli en glede, dere. Det skal bli en jubel. Tenk hva vi har foran oss. Hva vi har foran oss. Takk og lov og pris. Jesus Kristus. Jeg må bare tilbake til 2. Mosebok. Tåler dere litt til? Ja? Vi var jo ved 6. kapittel. Men så forsvant vi der for en stund, og nå er vi tilbake igjen. Jeg har bare så lyst til at vi skal ta det med, fordi at der står det noe flott. Jeg åpenbarte meg, sier Gud, til Moses, for Abraham, for Isak og for Jakob, som den allmektige Gud. Men ved mitt navn jeg er, var jeg ikke kjent av dem. Pussy, Abraham, Isak, Jakob. Det er stamfedrene. Det er liksom patriarkene. Og de kjente ikke Herrens navn. Ja. Moses var den som skulle få oppleve og lære å kjenne Guds navn. Hva kommer dette av? Du skjønner det? Hovedløftet til Abraham, Isak og Jakob. Hva var det for noe? Det var et folk og et land til Abraham. Og til Jakob så var det et folk, nei, til Isak så var det et folk og et land. Og til Jakob så var det et folk og et land. Og så ender de i slaveri i Egypt, uten et folk og uten et land. Men så blir de et folk i Egypt. Og så begynner Gud å rasle med sablene når han har fått dem stort nok folk. Så begynner han, og så reiser han seg, og så sier han til Moses, nå skal jeg åpenbare mitt navn. Halleluja. Jo, når Gud åpenbarer sitt navn, hør nå, dette er herlig, da gjør han det han har sagt at han skal gjøre. Amen.
Så når Gud leder dem ut, så hadde de styrke som en villokse. Fordi halleluja! Det han sa til Abraham for 500 år siden, det hadde han ikke glemt. Nei, han den Gud som gjør det han har sagt at han skal gjøre. Og det vidunderlige at hans navn nettopp det. Jeg den jeg Jeg vil være den jeg har sagt at jeg skal være. Det bare jeg som blir så velsignet av dette her? Det jo helt vidunderlig. Hæ? Du skjønner det. På hebraisk kan du også si, oversett det slik, enten jeg den jeg det ikke så bra. Ja, men Eva, hvordan vet du det? Jo, fordi jeg så heldig at jeg har en hebraisk teolog som venn. Og han leser flytende hebraisk. Og han sier det, du kan like godt oversette det sånn. Jeg vil være den jeg vil vise meg å være. Eller kanskje, jeg vil faktisk gjøre det jeg har sagt at jeg skal gjøre. Amen. Det rart at Jesus kom i Herrens navn? Det rart at han kom i Faderens navn? For han kom for å gjøre bare det som Faderen hadde sagt at han skulle gjøre. Ser du det? Han skulle komme. Hva da? Fra en gammel utlevd kvinne? Nei, han skulle komme, ikke sånn som Isak. Han skulle komme av en jomfru. Og han skulle komme av Juda etter det profetiske ord. Ser du det? Han åpenbarer Herrens navn. For Herren hadde sagt at han skulle komme av Davids ett, av Judas stamme. Profeten hadde sett at han skulle vokse opp i Nazaret. De hadde sagt at han skulle kalles tilbake fra Egypt. De hadde sett at han skulle fødes i Betlehem. Du skjønner det? Han kom for å herliggjøre Herrens navn. Amen. Det noen som sier at gamle testamentet det bare skygger av det nye testamentet. Må ikke snakke sånn. Når Jesus sa, hvorfor går du vill? Fordi du ikke kjenner skriften og heller ikke Guds kraft. Hvilken skrift var det han snakket om? Han hadde ikke noen nye testamentet. Han hadde ikke Matteus. Han hadde ikke Lukas. Han hadde ikke Paulus. Nei, når han sa, hvorfor går du vill? Fordi du ikke kjenner skriftene og heller ikke Guds kraft. Så skjønner du det. Han snakket om det som heter Bibelen. Jeg kaller det ikke lenger gamle testamentet. Han snakket om Tenar. Han snakket om skriftene. Skjønner du? Der står alt om han. Hva han skal gjøre, hvordan han skal være. Det står alt om han når han kommer igjen også. Hva han skal gjøre når han kommer. Han kommer med jernstav. Han kommer ikke, skjønner du? Han kommer ikke for å innlede et nåden, så han kommer med en hevnens dag. Og så det så utrolig, for sånn bare Gud, at når han kommer med hevn, så kommer han også for å trøste alle sørgene, og så kommer han for å trøste de sørgene i Sion. Det ikke vidunderlig? Nå vet du hva Guds navn gutten min. Du vet hva det Ja, det han det, kan du si. Det han som gjør det han har sagt at han skal gjøre. Du skjønner, vi mennesker, vi gjør ikke alltid det vi har sagt vi skal gjøre. Langt ifra. Nei, da vi sier at vi skal gjøre sånn, ja, jeg skal gjøre det i morgen, jeg gjør det en eller annen dag, ja, eller sånn. Det menneske. Så sier Gud, jeg ikke som mennesker, vi leste det innledningsvis. Jeg ikke sånn som sier at kanskje gjør jeg det, kanskje gjør jeg det ikke. Nei, Gud sånn, har han sagt at han skal gjøre det, så gjør han det. Amen. Så når Gud har sagt at han skal samle jødene fra alle nasjoner, fra de ytterste kanter, han skal samle dem ned fra landet i nord, og så var det noen som sa, ja, halleluja, det var Russland, var det noen som sa. Litt vanskelig, for det står i Jeremia 23. kapittel, at når, skjønner du, i den siste tid, når han skal samle ned fra folkeslagene, og fra et land i nord, og fra alle de land som jeg har spredt dem bort til, følger du meg? Så var det noen som sa, og det skjønner jeg litt, for det var jo en veldig eksodus som kom ut av Russland. Så var det noen som sa, nå går Jeremia 23 i oppfyllelse. Gjorde ikke det. Ja, hvordan vet du det da, Eva? Jo, for det står at når dette oppfylles, Jeremia 23. Vi vet at Jeremia 23 ikke er oppfylt. Hvordan da? Jo, for det står at da skal jødene slutte å si, så sant Herren lever, han som førte oss ut fra Egypt. Følger du meg? I dag, når jødene feirer sabbat, når jødene feirer høytider, så sier de, så sant Herren lever, han som førte oss ut av Egypt. Det finnes ikke noe større for jøder enn Egypt. Finnes ingenting som større enn Egypt. Så derfor så sier de, så sant Herren lever, han som førte oss ut av Egypt. Men det skal komme en dag. Hører du på bakerste benk? Det skal komme en dag. Halleluja! Det er godt å tale dette her. Det er så deilig å tale det. Fordi at du taler, vet du, vi kan snakke om mye rart.
Jeg mener, vi kan holde informasjonsmøter, vi kan mene, vi kan holde poesi, og vi kan tale eventyr. Men når du snakker om det profetiske ord, så står du på det som mest urokkelig av alt I hele verden. For du skjønner, om himmel og jord forgår, så skal ikke hans ord forgå. Det skal oppfylles. Halleluja. Så det skal komme en dag hvor jøden ikke lenger skal si så sant Herren lever han som førte oss ut av Egypt. Det kommer til å switche. De kommer til å si, så sant Herren lever. Han som førte oss ned fra et land I nord. Da har det skiftet, for da kommer det et exodus som blir enda større enn Egypt. Nå får jeg gås ut. Jeg sier ikke mer. Det 5 millioner jøder I USA. Skjønner du? Halleluja. De står foran noen voldsomme ting som kommer. Så du skjønner, og akkurat nå mens du og jeg lever, så holder Gud på å oppfylle sitt profetiske ord. Hva det han gjør nå? Nå har alle lært det hva det han gjør da. Han herliggjør sitt navn. Hans ord blir kjøtt og blod, like for våre øyne. Det akkurat som Jesekel som sto og så på de tørre beina I dalen, ikke sant? Han sto og så på disse tørre beina, og så sier Gud, skal disse ben bli levende? Og da Jesekel bare... Du vet det, Gud. Han bare trillet ballen tilbake til Gud. Men egentlig så burde Jesekel visst, for det var profetet før han. Han kunne bare sett på Jesaja. Han kunne bare sett på Jeremia. Så kunne han bare sagt at, hør Herrens ord, dere tørre bein. Amen. Amen. Men Gud sier til han, tal til disse ben. Halleluja. Og si, dere tørre ben, hør Herrens ord. Det lite halleluja her? Dere tørre ben, hør Herrens ord. Hva han skal gjøre. Det fantastisk. Dette står vi foran nå. Amen. Det holder på å skje. Og så dere til avslutning, så kommer alvoret. Når Gud lar ord bli kjøtt. Kjøtt og blod. Vet du, Johannes han sa, lyset skinte I mørket, og mørket tok ikke imot det. Første kapittel I Johannes evangeliet. Lyset skinte I mørket, men mørket tok ikke imot det. Hva det lyset? Ja, selvfølgelig Jesus, men Jesus profetordet. Men hør nå, I Bibelen så sier, hvis du leser Peters brev, så står det nemlig, dess fastere har vi det profetiske ord, som dere jo veldig å akte på, som på et lys som skinner på et mørkt sted. Så det profetiske ord lyset. Og Johannes sier, lyset skinner I mørket. Kjære dere, det skjer like for våre øyne. Gud åpenbarer sin arm. Gud lar det profetiske ord bli kjøtt og blod. Han ble født I Betlehem, han vokste opp I Nazaret, han kom av en jomfru. Det skinner I mørket. Mørket tok ikke imot det. Og nå, når folk tenkte at Israel blir da ingen nasjon, min manns oldefar gikk og snakket med tyske soldater under krigen og sa til dem, kjære gutten min, prosjektet deres skal aldri lykkes. Og så viste han Jesekel 36, eller han slo opp I Jeremia, og så sa han, du skjønner, snart har jødene fått landet sitt igjen. Halleluja. Sånn gikk han under hele den 2. verdenskrig, og viste dem det profetiske ord. Og så fikk han leve og se at Israel ble en nasjon bare 3 år etterpå. Så du skjønner, det Gud har sagt, det skal han også oppfylle. Amen. Og derfor det så alvorlig, dere. Skjønner du? For nå lyser det profetiske ord I vår tid I mørket. Be for de som ikke ser det. Be for de som ikke ser det. Be for de du har vondt av, som ikke bryr seg om å gå og høre det profetiske ord. Be for dem. For du skjønner, nå lyser ord I mørket. Det blir kjøtt og blod. Jødene reiser seg opp, tar koffertene sine og vender hjem til Sion. Kan du tenke deg på slutten av 1800-tallet, så sitter det noen nedstøvede, unnskyld at jeg sier det sånn, noen nedstøvede jøder I Jemen, religiøse jøder med sine bønnesjal og fattige var det, ikke sant? Så sitter de og leser skriftene, neste år I Jerusalem, neste år I Jerusalem, neste år. Nå Suezkanalen blitt en realitet. Nå har vi blitt en del av det ottomanske riket, og vi trenger ikke lenger spesialtillatelse for å reise innenfor dette riket. Nå reiser vi, og så pakket de koffertene sine, og så forlot de første jemenittiske jødene I Jemen.
Og så reiste de til Israel. Og siden det har det bare rullet på og rullet på. Fordi Gud ikke som mennesker. Har han sagt noe, så skal han også gjøre det. Halleluja. Nå må jeg bare gi meg, selv om jeg kunne tenke meg å tale en time til. Men det kan jeg ikke gjøre. Jesus, altså, dette herlige ting. Dette bare så herlig. Halleluja. Jesus, Jesus. Takk og lov, Herre. Og la oss bare reise oss opp litt, og så bare ber vi sammen. Å, Herre, vi bare takker deg. Vi priser deg, Herre. Fordi du dette ordet som ble levende, som tok bolig blant oss. Og takk, Herre, at dette ordet blir levende i vår tid, Herre. Fordi det profetiske ordet oppfylles like for våre øyne. Ja, det blir kjøtt og blod, Herre. Og vi bare takker deg, og vi priser deg. Og nå ber vi deg, Herre, at det går ut åpenbaring over hele vårt land, over menigheter, by og bygder. Og at folk får se, og så får de reise seg for det jødiske folk. For det det du regner med, Herre, når du herliggjør ditt eget navn i denne tid. Fordi du gjør det du har sagt at du skulle gjøre. I Jesu Kristi vidunderlige navn. Amen. Og alt folket sa amen. Halleluja, for en herlig tilhørerskare. Takk at dere så glad i Guds ord. Takk at dere kjenner Guds ord. For ellers hadde dere ikke helt klart å følge med, tenker jeg. Men det kan dere. Takk og lov. Og så tar du med deg avis. Og så går du. Er det noen av dere som bruker internett? Hvor mange som bruker internett? Ja, det jo en god del. Og så det sikkert en god del også som bruker det, men som ikke gadd å løfte varmen, for sånn vi nordmenn, liksom. Vi ikke med på alt. Men uansett, du som her bruker internett, følg med på icej.no sine nettsider. Der legges det ut nytt, og nå skriver vi masse om antisemitisme, og det min mann Erlend Sundar, som redaktør for den siden, og jeg må jo si, ikke bare fordi han min mann, men jeg synes han gjør en kjempejobb. Ja, men jeg tror du kommer til å ha mye utbytte av å gå inn, og så vil jeg si til deg, kristenfolk, du en velsignelse hvis du bare lærer deg å dele hvis du på Facebook. Altså, kristenfolk, de deler. Hvis jeg legger ut et bilde av meg og bikkja mi, så blir jeg delt i hytt og vær, og så får jeg 150 fjaksen likes. Skjønner du? Men hvis jeg legger ut et eller annet kjempeviktig, som skjønner du, Guds ord, eller du legger ut et eller annet om hva som skjer i Israel, så det 3 likes. Skjønner du? Dette handler jo ikke om hva jeg skal like og synes er festlig at du gjør. Men dette handler om et våpen, kjære venner. Så hvis du bør ikke like det, men lær deg å dele. Del, del, del. Du har kanskje 200 venner, 100 venner, 600 venner eller 1000 venner. Hvis du deler, så er det garantert at det blir lest. 10 til der, 100 til der. Skjønner du? Du har et våpen i hendene dine hvis du på Facebook. Del, del, del sakene. Vi ber at du deler ikke bare våre saker, men alle sånne saker som viktige. Del dem i Jesu Kristi navn. Og så, også, hvis du vil lese mer om antisemitismen, så ligger boken bak der. Halleluja, Gud god! Det var herlig å være her. Amen! Takk for meg! Jesus Kristus, takk og lov, Herre. Ja, det var dame med futt i du. Ha? Vi gir henne en ekstra applaus. Og så lurte jeg litt på hvor all den energien kom fra, og da måtte hun bare fortelle en hemmelighet. Hun har faktisk vokst opp i Bergen. Jeg bergenser. Og bergenser, men jeg synes dialekten litt sånn på siden da, men veldig flott formidling, en passion, og det jo slik at Gud setter oss i ulike tjenester og oppgaver, Og se liksom den brann og den gnisten og den gløden du har. Takk, Jesus. Og jeg tror at du har et kall å være en lys for noe som kan være litt krevende i denne tiden. Og jeg må si når du fortalte om det du gjorde på flyet, jeg tror jeg litt sånn som mannen din, at noen ganger så kvinner litt sånn velfrimodige. Jeg tror jeg også hadde tatt og holdt det litt i hånd, men det å så våge å stå for noe, fordi at det slik at
Enten så vi har lett for å trekke oss unna, men at vi kan stå for noe, ha en engasjement for noe, så gå ned på stand etterpå der som Eva står og mannen, og så ta del I dette flotte arbeidet. Det også en del flere andre stand der nede. Og så synger vi en sang til slutt her, 363, at han har beseiret alt det onde. Og orker du å stå gjennom den sangen, nå har du suttet en god stund her, så lar vi det være en finalesang, og så vi med og deler fellesskapet resten av dagen her. Gud velsigne deg. Seiret alt det onde Går du ikke an å avslutte et møte, det ikke mot deg, men meg, uten å invitere til å komme fram og få forbønn. Det kan være mange som kanskje bare kom på møte for å få forbønn. Så Gud velsigne deg, vi her, og vi ber gjerne med deg. Han har beseiret alt det onde, og det Come.